Tror du, Anders? Tror du han nå snart, ja. Nærme oss. Smørøyet. Smørøyet. Regnen. Det vil jeg påstå. Det er ikke. Ganske sikker på at vi kommer til å se et eller annet. Men det kan bli langt å gå. Ja. Det blir godt da. Det var tomt rundt fjellet også. I hvert fall utifra hva vi kan se. Men nå er Tommy og Olav på los på noe dyr. Borti der, over der. Ingenting. Hvor i helvete mye mygg. Ja, det gikk nesten ikke å sette seg ned. Nei, det var ikke skamt. Det var helt jævlig. Ja, det var det. Nå er det action. Jeg har sett det første simlene. Og så kommer det simlene og kalve etter her. Så nå... Skal vi se om vi finner dem igjen. Nå var det på flata her. Kom nærifra der Olav og Tommy er. Der ble det skutt en kvalv. Ikke av dem, men noen andre. Så må vi satse på at det blir. Det var nesten. Det var faen med nærme. Her kalven sto igjen, men han sto bare med fronten til. Og så, jeg var ikke... Hva får han? I det jeg kom i posisjon, så får han. Ja. Der borti... Der er de. To simler. På... Tur vekk ifra oss, da. 490 meter. 490 meter, ja. Det er skummelt å være rein her om dagen, Tommy. Jeg tror det er fint å være rein. Tror du det? Ja. Det er en søkte som en flott, det er ikke hver dag. Midt under lunsjen, så... Fikk en Tommy se en 20 dyr på ganske lang avstand, som for over kanten og forsvant for oss, så nå må vi gå etter. De hadde ganske bra fart. Ja, de hadde det. Så det er spennende å se om de finner dem igjen. Men det er et stykke. Det blir langt å gå, men vi må prøve. God sol da, så det er bare å peise på.
mikrofonen. Gå tot dem! Hansen ble shaky i beina. Ja. Ja. Jeg tenkte bare å sitte hele kvelden. Men jeg har noe ugjort. Her er det simlet så langt på meg. Hva faen, vi ikke sitte her? Nei. Det er to dyr i dag. Yes. Anders er på vei hjem. Han og Olav. Her setter vi. Når Ruben har fått blod på huvudet sin, da er det et godt tegn. Nei, det er ikke det. Han har vintet til mamma. Nei, fantastisk. Da er det mandag, og vi er på plass i Skamsdalen. Flyttet oss fra Eikesdalen. Og nå har vi med oss en Sindre. Ja. Du klar? Jeg er klar. Ja. Skal vi tusle inn på leirskjøtelet, sånn det heter. Det blir inn oppi der, og langt inn over. Og det er brukbare meldinger for rundt det. Se regn. Du har børsdag, så da blir det. Ja. Må bli. Må nesten bli da, det har vært kjekt. Da har vi suttet opp teltet i rimelig heftig fart. Jeg vil også snakke brødskjøa. Så så vi en flokk på langt i på tel der. For her i siden, så skal vi opp og se om vi finner igjen den. Finner jeg klar?
Er du helt til høyre da? Ja, grattis da. Takk. Det ikke å dele. Ja. Startet fra bil klokka 10. Nei, hva er det? Ja, hva er det? 10. Og akkurat satt opp teltet og pekket kanten av. Ikke pekket kanten i gang. Klokka 3. Framme ett, jakta 2 timer. Hæ? Jeg jakta cirka 2 timer. Ja, det er klart. 24. i dag. Ja. Skal du på 23. nå? Nei, da. Jeg hadde god kontroll på at det var 24. Du har bursdag, ja. Og bra tur, Sindre. Hæ? Og bra tur. Bra tur. Ja. Ganske bra. Nesten full klaff. Men nå skal vi videre. Nå skal vi ned og gjøre oss fet. Gjøre oss fet først, ja. Det er helt sikkert. Det skal bli knallgodt med burger. God morgen. God morgen. Bra på jakt. Ja. Ja. Ny tur. Ny tur. Hvor er det vi skal i dag? Lesja Vest i dag. Lesja Vest. Ja. Aldri vært der før, så vi har vært i. Ja. Blitt pinnet med 11. september eller noe. 12. 12. ja. Hør det her. Best å avvente litt her. Ja. Hva er en 20 dyr? Ja. Nå får vi i hvert fall ikke vinne oss her da. Det er bra. Får ikke vinne, sant? Thank you.
Hva snakker? Yes! Endelig! Ja, det var fortjent. Ja, steik. Det var jo for mange timer. Men da vi er der fortsatt. Ja, vi er der fortsatt, vet du. Deilig. Steik, Olav. Det var bra teamwork. Dette var teamwork. Ja, hvertfall nå når det kommer sekkene her. Du ser, jeg følger meg som en caddy. Ja, frem og se om vi finner igjen dyret. Det ligger her, vet du. Her. Vet du. Ligger. Å, fin! Å, fin, ja! Yes! Hva er det bra? Det som ble et hjerteskudd også. Det er jo bra. Vi slakte, da. Slakte, ja. Vi må varme oss på fingrene nå. Ja. Var litt kaldt. Fint. Ja, nydelig. Siste helga. Det er det blir. Ikke ordentlig nasse ung. Uff, må ikke si det sånn da. Det er litt trist da. Ja. Nei, jeg får nytes i dag. Det må være lite observasjon av dyr da. Men, jeg tror det. Ja. Vinen er jævlig bra. Så rep. Nei, vi får prøve da. Ja, vi prøver. Det er deilig å få igjen for alle treningstimer man gjør. Ja, du merker det, ja. Ja, hvis da var det skyld nå. Ja. Det er en del rypejeger. Smell godt. Ja. Den har haglet godt. Ja. Så har vi sett en rensjeger da. Som går litt ned om oss der. Så vi tar en liten snarvei og går høyere. For å ikke gå opp oppover den her. Men det er fortsatt noen timer igjen.
ned. Strakk smørt. Så får vi prøve på igjen i morgen. Siste mulighet. Strøk en dag da. Fikk sikre på en flokk. Så i hvert fall tre store bukker og flere kalver. Så gikk vi en ekstra runde for å prøve å komme bak dem i dag på vind. Men så snur vind. Så jeg er ikke sikker på det her. Nå kommer plutselig vind den veien igjen. Nå skal vi ha flaks. Ja. Krampe i foten har gått på tå. Nå er vi ikke langt unna. Der vi så dem. En halvtime, sier jeg. Time, kanskje? Ja. Time, kanskje. Yeah.
Herlig! Ja da! Konge! Å, så faen så kalle! Ja! Det var et modighetsprøve! Hva rå den? Å, fy faen! Oi! Grattis! Dance.